Walt Disney har ikke vært her, men også vi kan lage snøskulpturer. Og Fornebuss Fredrik ruvet solid i folkemassen, med hele Norges medaljehøst på sitt brede bryst, og litt nedenfor. Det var den dagen Olympiatroppen kom hjem til gamle landet, med smil og sølv og gull. Lenge lyktes det å holde en åpen passasje for dem fra flyet, men så buttet det absolutt, da koner og forlovede stod klar med etterlengtede lykkeønskingsklemmer. Inne i Oslo rådhus møttes de to store B-er, Brusveen og Bull, i største hjertelighet. Og så strømmet de på Roald og Tormod og alle de andre som var invitert til fest i storstua. Det skulle vært Oslo-frokost, men byen fulgte med tiden og duket i stedet til lunsj. Det største drikkebegeret ble gitt til Håkon Brusveen for en skiprestasjon som det stod glans av. Det gjør det også av dette tallet i Hertug Skules gate på Kampen. Einar Rose var seremonimester her, og stortrommedunken fikk alle vinduer til å fly på hvitt gap. For nå kom selveste gullgutten på gullstol inn i sin egen gate, og smilte som solen i Squaw Valley. Gud nåde den husmor som ikke nå hadde fått aspedistran ut av vindueskarmen. Kuppelen har stått og står høyt i kampensernes aktelse, og er heldigvis også en kar som vet å ta virakken på rette måten. Men Kampen var ikke den eneste bydel i Oslo som fylte gater og plasser til bristepunktet. Bjølsen slo publikumsrekordene til ære for sin spesielle og populære gullgutt fra olympiadens overraskende og flotte 1500 meter, Roald Aas.